Jeg heter Rikard, og jeg elsker Justin Bieber over hele mitt hjerte. Ja. Altså, jeg og JB, eller bare Justin, som vi nære venner pleier å kalle han, har vært som familie så lenge jeg kan huske. Altså, sånn cirka siden januar eller februar, siden, ja, sant? Ja, jeg har egentlig mislikt han ganske så mye, hele tiden. Selv om vi har hatt et forhold, godt forhold, siden vi var ganske så små. Men ja, jeg synes han var ganske teit, siden han sang som en jente, og han spilte på masse teite instrumenter, og så han veldig feminin ut i de der lille klærne sine. Og jeg kan ikke akkurat si at jeg begynte å like han noe bedre, da han begynte å bli sånn poppis diva heller. Så ondskapsfull som jeg var, så gikk jeg alltid inn på YouTube, og så disliket jeg alle videoene hennes. Og så slengte jeg ved noen ufyselige kommentarer i samme sleng. Oi. Kom igjen. Ja, jeg fikk litt besøk. Ja, ja, altså, i tiden rundt om 2010, så giftet jeg meg, 15 år gammel. Min nåværende kone, hun har alltid vært oppslukt av Justin. Og jeg tenkte at det må jo nesten være en grunn for at alle sammen er helt vill i trusen etter. Dette var begynnelsen på et helt nytt eventyr. Det går nesten ikke én dag uten at jeg ikke er nødt, uten at jeg er nødt til å synge gjennom halve Believe-albumet hennes. Det er så fantastisk. Jeg elsker han. Ja, så nå står jeg her i trappen i 2012. En iskald og snøfull desembernatt i den iskalde garasjen vår. I bare t-skjorte. Uten JB-billetter. Fordi at jeg får ikke lov av mamma å gå. Men snart er jo det jul. Så kanskje jeg får en liten billett av julenissen. Ja. Og så må jo mamma la meg få lov til å gå. Men til alle hatere der ute, dere må lære dere å kjenne. Love you, Justin Bieber. Yeah. Can I ask you a question? Can I be your boyfriend? I just want to love and treat you bad. Thank you.